Dette er en video som forklarer hvordan du skal bruke manualen som vi har laget i forbindelse med vårt prosjekt. Formålet med å ha disse samlingene for foreldre og ungdommer er å trene opp i å skape en god dialog, da dialog er basisen for alle gode forhold i familien. Vi har delt manualen i flere deler, der de første kapitlene handler om teori og bakgrunn, om hvordan du skal jobbe med ungdommer og foreldre i holdningsarbeid. De neste kapitlene handler om hvordan man starter en gruppeprosess og får i gang en diskusjon om vanskelige temaer som ofte man ikke tenker på til hverdagen. Det som er usagt må komme frem for at folk skal endre holdningene sine. Det er meningen at du skal bruke denne manualen for å lære opp dialogarbeidere som skal lede disse gruppene med foreldre eller ungdommer. Metodikken er basert på at vi bruker dialogmedarbeidere som har lik eller samme bakgrunn som de jobber med. Det er viktig at deltakerne får ro til å forstå ståstedet til sine foreldre eller sine barn. Vi tenker at på denne måten er det lettere å nå frem til målgruppen, og man kan også bruke eget morsmål. Hvis dialogmedarbeiderne har vært i samme situasjon, så forstår de ofte hvor vanskelig det er å endre gamle handlingsmønstre. Og da vil de lettere nå frem til de jobber med. I denne manualen vil vi hovedsakelig fokusere på hvordan man lærer opp dialogarbeidere som er ungdommer, som kan lede ungdomsgrupper. Vi fokuserer en del på hvordan man kan bli kjent med hverandre, altså hvordan man skal skape trygghet i gruppen. Vi beskriver ganske utførlig bli kjent-øvelser, sånne icebreakers, for at ungdommene og voksne også kan slappe mer av. Og vi har også en del metoder for hvordan man kan skape dialog, som vi bruker videoer eller kasus og skuespill. Det står også litt om hvordan man jobber forskjellig med ungdomsgrupper og foreldregrupper, eller hvis man jobber med både foreldre og barn samtidig. Det er viktig å tenke at vi prøver å se dette fra et foreldreperspektiv, og vi prøver å forstå foreldrene. Det er ikke lett å oppdra barn i Norge hvis ikke du kjenner samfunnet så godt. Så derfor så ser vi også på andre temaer, som for eksempel, hva er det som gjør at foreldrene er så redde og utøver denne negative sosiale kontrollen? Hva tenker dere? Er det noen sånne ting som foreldrene er redde for, at datteren min eller sønnen min skal bli alt for... Ja? De er redd for både rykter, hva folk skal si og sånt. Tenker på familien og sende penger til hjemmelandet, eller ta vare på dem når de blir eldre og sånt. Så de forbinder vestlig kultur med å være litt sånn egoistisk, da? Ja, fellesskapet da. Vi ser også litt på hva som er negativ sosial kontroll. Indikatorer på at noen er utsatt for negativ sosial kontroll kan være at de opplever frihetsberøvelse, at for eksempel foreldrene ikke lar de gå ut, overvåking, de blir utsatt for rykter og sladder, de påføres skyld og skam, trusler om vold og ekskludering, fysisk eller psykisk vold, frykt for å bli presset inn i et ufrivillig ekteskap, usikkerhet og engstelse for å bli etterlatt i utlandet mot sin vilje. Og vi har også en del punkter om konsekvenser av negativ sosial kontroll. Det er mange foreldre som tenker at de gjør dette fordi de er glad i barna sine, men de tenker ikke på at det har større konsekvenser. For det kan faktisk kanskje påvirke folk til at de blir for eksempel psykisk skadet av det, hvis det varer over lengre tid. Jeg tror det er viktig å skille mellom dette med kontroll, at noen skal ha kontroll over livet ditt, og det å være en veileder eller en som hjelper deg med å gi råd og sånne ting. For hvis du skal kontrollere, hva når du med det? Jeg hadde egentlig sagt at jenta ikke burde ta på seg hijab, fordi den telles ikke på en måte da, fordi hvis du blir tvunget på, så er det bare en du må ha på, ikke sant? Og hvis du tar det på selv, så er det annerledes. Men du må også prøve å løse det sånn at det ikke blir sånn problem. Det er viktig at dialogarbeiderne kan ta den tiden det tar for at folk skal reflektere. Noen ganger så har de som er i gruppene aldri tenkt gjennom disse tingene, så det kan ta tid. Men du må vente på at de kommer med sine tanker og refleksjoner. Det hjelper ikke å fortelle folk hvordan de skal tenke hvis ikke de tror på det selv. Det er viktig at folk kommer med ideene selv. Vi i MIR har jobbet med dette i mange år, og vi ser at det hjelper. Folk som kommer sammen og får tenkt gjennom ting, de vil endre. Men det tar tid.
Vi håper at dere også får nytte av våre erfaringer.